Tjoho! Velkommen til Homsen og Bomsen. Takk! Vi er enda i Svolvær. Vi er det. Altså, Lofoten er jo perla. At her valgte vi rett og slett å bli litt. Vi ble igjen her, vi trives. Ja, men det har vært godt å få det kjent på fisklukta og hadde føttene høyt og bare slappe av. Fisklukta, er det sånn sloglukt? Er det det du tenker? Ja, jeg vet ikke, det er noe fisken henger på sånn. Tørrfisk? Tørrfisk. Tørrfisklukt? Ja. Kunne du tenkt deg både i Nord-Norge, Fritz? Sånn, nå har vi vært veldig mye i Nord-Norge. Mm. Jeg må jo si at jeg trives i Nord-Norge, det gjør jeg. Men jeg er litt usikker på, når jeg har bodd så lenge sørpå, om jeg hadde klart å flytte nordover igjen. Det er jeg vel litt usikker på. Men sånn utfordring. Rangere de fem fineste byene i nord. Så, seks fineste byene i nord. Seks fineste byene? Ja, altså de byene du synes er liksom sånn mest sånn, hvis du måtte. Her er du må flytte en av de plassene vi har vært på turné. Mm. Du får velge mellom seks. Så rangerer de. En til seks. En til seks. Og en er jo den beste. En er den beste. Mm. Mm. Skal det ha seks byer, eller skal det bare en til seks? Ja, nå vet jeg ikke hva som er by og ikke by og, nei, ok, ok. Av de plassene som vi har vært da, ja. Jeg er jo nødt til å se Narvik må jo være på topp. Siden jeg er fra. Hvis ikke så blir jeg slakta når jeg kommer hjem. Ja, men du må begynne på nederst. På neder, på den dårligste byen. Ja, ja. Jeg tenker det er så det er sånn det fungerer. Ok. Da vil jeg si da på vi tar fra fem. Femte plass. Det blir Andenes. Ok, ja. Hvorfor det? Nei, det var, jeg synes det er litt det er fint på Andenes, vi har akkurat vært der. Ja, ja. Det er helt greit, jeg har gode minner fra barndommen der og sånne ting da, ja. Så jeg vil ta det. Mm. Og så vil jeg ta da Harstad. Jaha. På fjerde plass. Ja, men det må være en liten forklaring bak. Nei, jeg har ikke noen forklaring. Vi var jo der på show. Jeg har nesten ikke vært noe i Harstad i livet mitt. Nei. Nei, jeg tror jeg har vært i Harstad kun 2-3 ganger. Ok. Så det er ikke noe spesielt der. Nei. Så på tredje plass blir det da Bodø. Jaha. Og Bodø er en fin by. Det bare blåser veldig mye, så jeg tror ikke det er ikke favorittplassen min. Og så tror jeg vi dunker inn da på andre plass Tromsø. Tromsø vi, synes jeg er jo en kul by. Men der har vi ikke hatt showen, Fritz. Nei, vi var bare innom der. Ja. Så det er ikke lov. Det er ikke lov? Det, vi har ikke hatt showen der. Nei, ok, men da tar jeg på andre plass. Da tar jeg faktisk Svolvær, siden jeg sitter her nå. Og det er så fint. Og så er jeg jo nødt til å ta Narvik på første plass. For å liksom, hvis ikke så blir jeg jo halshøgd når jeg kommer tilbake til byen, hvis jeg ikke skryter av min egen by. Ja, nei, men det var en grei oppsummering det der. Ja. Absolutt. Det er jo litt morsomt med plasser som man er på, og følelser knyttet opp mot det, ikke sant? Jeg så jo at du ble litt skuffet når du kom til Andenes. Ikke fordi at byen er stygg, eller at folkene var fæle, fordi, fy faen for en gjestfrihet. Mm. Altså, oh my god. Vi ble tatt imot som superheroes. Superhero, bra, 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 bra. Hva så skjer her nå? Men jeg så at du ble skuffet. Hvorfor så du at jeg ble skuffet? Nei, for du har pratet veldig, veldig lenge om hvor mye du gleder deg til å dra dit. Ja. Siden bestemor, men jeg var ikke skuffet. Jo, men, jo, jeg så det når vi kjørte litt rundt, at fordi det man har, du har ikke vært siden du var 15 år, det er 30 år siden. Ja. Ting er jo blitt forandret. Ja. Nye hus var bygd, hus var borte, denne lekebutikken du pratet så mye om, den var ikke lenger der. Nei, det var jo ikke noe. Ting jo var annerledes. Ja, men det hadde jeg jo forventet også. Jo da, men ja. Du kan jo godt vil innrømme det eller ikke, men jeg så det bedre. Og det handler bare om at barndoms idyllen som du hadde i hodet ditt, ikke var der. Ok. Jeg tror du tar feil, men det er greit. Nei. Hvis du føler det, så føler du det, men jeg føler det. Spesielt at du er inne i hodet mitt. Jeg er jo klarvoyant. Du vet hva det er. Det tipper jeg at du er litt sånn synsk og klarvoyant. Mm. Forklar meg hva det er for noe.
Det er det franske ordet for klarsynt. Det er klarsynt. Clairvoyant. Ja. Mm. Så en flamboyant, clairvoyant. Så skjer det. Er du 100% sikker på at det ordet er riktig? Ja. Ok. Herregud, ellers har jeg ikke brukt det. Nei. Ja, skal vi gå videre og kanskje starte med dagens første spalte? Det kan vi. Og jeg synes jo nå når vi satt og pratet om litt om ting fra barndommen og fra fortiden, så kan vi jo begynne med Blast from the Past, denne som har blitt kalt ikke alltid stjerner på internett, er det ikke denne? Ja. Der, man, der produsenten har gått og funnet ting på Facebooken vår, fra da man ikke skjønte helt hvordan man opererte på Facebook. Ja, da man brukte Facebook til alt. Ja. I dag skal jeg lage middag, spaghetti. Har jeg skrevet det? Nei, du har ikke det. Men det er sånn folk oppdaterte. Ja, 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 ja. Middags, hva du gjorde for noe? Mm. Ja, da starter du. Og jeg skal starte med deg. Ja, ja. Skal vi se her. Ellen Elias har fått tilsendt her. 22. april 2009 har du postet på Facebook her. Du har fått 5 likes, 2 kommentarer. Skal vi se. 2009-2024. 2009-2019, det er 10 år. Og så... Er det da 11 år til 2020? Og da er det jo 21, 22, 23, 24. Det er 25 år siden, ja. Hvor mange år siden er det? Hva skjønner det her nå? Legg den ut hvor lenge siden det var. Var det det du prøvde? Ja. Jeg skjønte ikke hva du holdt på med. Ja, hvor mange år siden er det? Ja, vi er i 2024. Ja. Er det ikke sant? Ja. Ja, og så var det her i 2009. Ja, 15 år. Ja, 15 år siden. 15 år blir det, ja. Jesus, ok. Du skal i hvert fall få det du har skrevet. Ok. Ja. Synes Paradise Lene er så inn i helvete syk i hodet. En skam for hele Nord-Norge. Hun gikk fra min favoritt til å bli en skikkelig kvalm horehelvete. Det skal jeg skrive. Øsker Margaret vinner hele dritten. Hæ? Ja, det har du skrevet. Nei, det har jeg ikke. Nei, du kan jo se. Skal vi se. Synes Paradise lener en inn i helvete syke hodet. En skam for hele Nord-Norge gikk fra min favoritt. Det blir kvalm og hore helvete. Jeg ønsker morgen. Hæ? Du bruker grov tekst her da på Facebook. Veldig spesielt. Men det er jo som du sier, det er jo 15 år siden. Du har jo forandret mye. Altså, nå er det jo 15 år siden, så jeg skal ikke dømme deg for nye. Men var du på den tiden liksom det internettrollet som vi pratet om? Det nettrollet? Ja, nettrollet. Altså, jeg kan ikke hunde, altså, minnes at jeg har skrevet noe sånn. Men husker du hvem Lene er? Nei, det er det jeg ikke gjør. Paradise Lene er det tydeligvis jeg ser. Ja, men jeg skjønner ikke hvem det er. Er noe Margaret? Nei. Du vet ikke det heller? Nei. Du ønsker at hun skulle vinne Paradise her? Ja, hvem er det? Altså... Hun må jo tydeligvis være fra Nord-Norge. Ja, det står jo i teksten der da. Og så tenker jeg liksom, det er jo veldig å melde noe sånn. Ja, det var ikke noe snilt. Og da var jo jeg... Men du har jo såret deg siden du går så hardt ut mot henne. Du har jo gjort noe på TV og såret. Nei, men altså, nå ville man jo, hvis man hadde ment noe sånn, så hadde man skrevet det i gruppa til sin nærmeste venner, eller kanskje sagt det, eller... snap, altså jeg vet det faen, men det var jo ikke sånn at de kan skrive Messenger på den tiden. Det var jo bare vegger. Mm. Vi kunne bare skrive på veggen til oss selv eller andre. Altså, er det noe, men altså, herregud, det er jo helt det er veldig, veldig spesielt. Det er stygt gjort. Ja, det var ikke noe snilt sagt. Nei. Fy Ellen Elias. Men tenk nå, men jeg tror det er litt sånn som gamle mennesker har det i dag. Altså det er veldig mange som ytrer seg om meg. Mm. Hva de synes. På godt og ondt, altså. Og jeg tror jo, uansett om du skriver fine ting, eller dumme ting, eller stygge ting, da tror jeg på en måte at det må være litt sånn som jeg var da i 2009. Jeg tenkte, det her mener jeg, det skriver jeg. Og så tenker jeg ikke mer. Fordi, vil jo aldri min villeste fantasi kunne skrive noe sånn i dag, fordi jeg vet jo at for det første vil jo folk rundt meg tenke, hva faen er så feil av det der, trollet? Og to, så tenker jeg liksom, shit, stakkars hodene Lene,
hvor såret hun eller familien hennes blir hvis de ser at uavhengig om jeg er kjent eller ikke. Ja. Men nå er det jo det da. Nå er det, ja, men uansett så vil jeg aldri skrive noe sånn. Men du vet at... Men jeg tror voksne, mange voksne sånn, som er nettroll i dag, jeg tror ikke de forstår at hei, denne personen som har skrivet om kan faktisk bli å se det her. De bare skriver det, og så har ikke de den kompetansen til, til internett, at de skjønner at... Det er kanskje, flere som ser det. Ja. De tror bare at det er vennene deres. Som ser det. Ja. Ja, ja. Så, ja, nei, det må jo være noe sånn, for ellers er det så skriver noe sånn, at, og vet det, at andre folk ser det, da er du bare syk, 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 syk. Men du vet, den her posten som du har gjort der, har jo egentlig gått smertefritt forbi veldig mange da. Det er ikke mange som har fått med det. Men hadde du skrevet den kommentaren her i dag på Facebook og lagt det ut, så hadde du blitt slaktet. Ja, om det er bedt? Ja, ja, selvfølgelig. Fordi jeg hadde blitt anmeldt. Ja, men jeg kaller det for i hora. Ja, ja, ja. Og det kan jeg jo bare, hei, de hora. Hei, hei, hora. Men ikke sant, hvis du melder liksom på Facebook, på statusen din, at du synes noen er et horehelvete, ikke sant? Ja, det er litt sterkt ord da. Ja. Det er sterkt. Men du kaller jo meg hore hele tiden. Men det er forskjell om du sier hore eller sier hore helvete. Så det som jeg tror jeg mente der. Nå har jeg fått bilder av henne der, Lene. Ok. Aldri sa det før. Du har skrevet en oppdatering på Facebook, og så du ser bilder av henne. Nå, få se på, og kanskje jeg ser det. Nei, jeg vet ikke hvem det er. Nei. Aldri, aldri sa du. Ja. Kjære Lene, som var på Paradise i 2009, selv om jeg aldri kan minnes å ha sett deg eller huske deg, men jeg ser deg ytre meg meget ufint. Jeg ber på mine knær om unnskyldning. Jeg håper du ikke har lest det og tok det til deg, og derfor du trakk deg tilbake fra rampelyset. Ellers, for utenom det, så ønsker jeg deg alt godt. Takk. Det var snilt. Ja, det var snilt. Det nå derfor... får du god energi etter at du... I know, god karma. Hurray, hurray. Ja. Okay. Nå renser sjæla di. Ja. Da skal vi se hva du har skrevet. Desember, 13. desember 2008. 2008, ja. Var den første kule nordlendingen som var på TV. Har jeg skrevet det? Punktum. Det er ikke noe sånn jeg var, eller han var. Det, du har bare skrevet, og du har begynt setningen med en liten V. Så det, okay. Det er liksom sånn akkurat så bare klippet ut en setning som startet for lenge siden. Så det er ikke noen kontekst. Du har bare skrevet var den første kule nordlendingen som var på TV. Punktum. Og så har du da skrevet, eller du har fått kommentarer av han Herman, Stian Wilhelmsen, ja. Også kalt Oluf. Fask, Lofot Fask, skriver han Kjetil Hest. Og sånn Kai Utnes. Stemmer det? Du var med i Midt i Smørøyet med hockeysveis og lysekofte, morode innslaget, men synes også å huske at den såkalte nordlendingen ble bøstet på noe som i ettertid ble kalt belgisk blå fôr. Hva er det her for noe, Fritz? Mat for blåvaler, eller? Og så fortsett kommentarfeltet. Er det mer? På han der Kjetil Hest. Ja. Fritz er nordnorsk mester i jojo. Seriøst. Lokal-TV fikk ståkutt når de fikk nyss i det. Og han fikk drage ned i gata. Og så skriver han Kai Utnes. Jeg vet vel at Alkopop er mester i jojo. Det var det innslaget som var midt i Smørøyet. Hockeysveisen så ut som en mix mellom Lim Hall, Neverending Story og vokalisten i Ole Ivar. Men når sant skal si jeg, så har han vært på TV både på godt og vondt, så ikke mer pæs til Alkopops ny. Alkopops? Rusbrus? I don't know. Jeg tror det er rusbrus. Og så skriver han Kjetil Hest. Enig her, kajak. Fred over taperens minne. I don't know. Hva det her betyr, men har du vært på TV?
I 2009 var jeg på TV da, det tror jeg ikke. Jeg var i 2008. Det er 2008. Har du vært på TV med Jojo i Midt i smørøyet? Nei, det har jeg ikke. Nei, jeg har ikke. Men jeg har en 19. plass fra NM i Jojo for mange, mange år siden. Har du? Er det sant? Er det stor? Jeg har vært med i NM i Jojo. Ja, men hvem det er som er den kule fyren på TV? Det må jo ha vært meg da. At kanskje jeg har vært kort innslag på sportsrevyen. Jeg vet ikke. Altså, jeg kan ikke huske. Nei, jeg var jo på TV da. Kanskje det var meg du så. Tja. Var du så tidlig på TV? Ja, jeg begynte jo på TV i 1996. 1996, ja, ok. Så det begynner å bli, synes jeg. Ja. Men... ja. Nei, det må ha vært noe innslag da. Jeg trodde når jeg leste det her at du har vært med i Midt i smørøyet og vunnet jojo-konkurranse med hockeysveis. At jeg hadde hockeysveis, det kan stemme. At jeg har vært med på NM i jojo, men at jeg har vært på TV i TV-program og joja Midt i smørøyet, det tror jeg ikke. Men du hadde jo 2008, den tiden jeg har vært og sett litt på gamle bilder enn deg. Du hadde jo sånn kort hår her i front, og så hadde du jo litt nokke-nakke. Ja. Business in the front and party in the back. Det er hockey nok. Ja, men da refererer vel kanskje til deg. Ja, jeg regner med dem gjør det. Men jeg kan ikke huske jeg har vært på TV da. Ja, var du aktiv? Jeg sluttet som aktiv utøver i 2008. Kanskje da forbindelse med du la opp. Kanskje det. Nei, jeg kjenner meg ikke igjen i den oppdateringen av det. Det er du som skrev den. Jeg vet det, men jeg kan ikke huske jeg har gjort det. Eller jeg forstår ikke hvorfor jeg skrev det. Men det er morsomt at han der Kai Hest, eller hva han heter, Kai Utnes, eller han Kjetil Hest. Ja, begge ditt, og at de henger i kommentarfeltet ditt liksom hele veien. Ja, det er jo en av mine to største fans. Det er det. Ok. Nei, men det er fint. Blast from the past. Yes, da går vi videre til neste spalte. Vi har den populære motespalten vår. Har du Mordis i buksa på deg? Da har vi fått et bilde her. Det der ligner faktisk. Skal jeg gjette på hvem jeg tror det er? Hun den... hva heter det? Barry. Halle Berry. Er det noe som heter det? Er det hun? Nei, jeg vet ikke hvem det er, men jeg synes det ligner på en av Jenner-søstrene, synes jeg det ligner på. Oi, det vet jeg ikke. Men jeg tror ikke det er det. Uansett, hun har på seg da en romvesendrakt i sølv. Så jeg forstår egentlig ikke om det er et antrekk, eller om det er en kostyme, eller om det er Halloween. Det skjønner jeg ikke. Så det der, men det er faktisk noen ting som du, jeg tror du kunne ha det på deg. Men i hvert fall for meg så er det helt sjanseløst. Det er terningkast 1. Jeg forstår ikke antrekket. Jeg forstår ikke om det er kostyme eller om det er et antrekk. Nei, det er litt sånn, hvis man skal forklare det, så er det jo litt sånn gammeldags romersk rustning, ikke sant? Når du bare satt deg på hesten og... ikke sant? Du, hva det heter? Rustning? Ja, rustning, ja. Ja, det ser ut som en rustning. Jeg føler det ser mer ut som en sånn Star Wars-drakt. Ja, men det er en sånn modernisert. En modernisert rustning. Ja, okay. Sånn shiny, shiny, shiny. Absolutt ikke noe jeg kunne hatt på meg. Drittstykt. Tannikast 1. Det er... nå er hun som hadde det romdrakten på seg. Hun heter Zendaya. Vet du hvem det er? Nei. Nei. Hun er en av Norges... nei, Norges. En av de største skuespillere i verden nå. Og så er hun sammen med han Tom Holland. Vet du hvem det er? Nei. Han som spiller Spider-Man. Han som spiller Spider-Man? Men jeg har aldri hørt om Zendaya eller om Tom Holland. Du har heller ikke hørt om dem? Ingen. Nei. Altså, jeg bare tenkte liksom... altså, det er litt trist, for jeg har på stedet vært så sykt oppdatert på hvem alle skuespillene er. Altså, det er bare sånn ding, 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 ding. Men nå kjenner jeg at ting begynner å slippe unna. Da er vi klare for neste bilde, og det ser ut som en som ønsker å være politimann. Man slapper ikke inn. Det er bildet av deg, Fritz. Det er et gammelt bilde av meg, ser jeg, ja. Ja.
Jeg tenkte liksom, fikk du ikke mer rundt halsen? Du, det første jeg tenkte bare sånn, shit, der har jeg slått han Erlen på antall jugleri rundt halsen. Mm. Det er jo, der er jo faktisk den første sånn, denne mobiltaska som jeg hadde, som er lagd av kalveskinn. Det her? Ja, det er kalveskinn. Og så har du nøklene mine, og så har du solbriller, og så har jeg en sixpence på toppen, og der har jeg ikke skjegg. Og så har jeg en sånn strikkagenser fra G-Star, husker jeg den var fra. G-Star, den husker jeg altså. Ja. Men jeg gir meg selv sex. Latt. Men du, er det en sixpence? Jeg trodde det var håret ditt. Nei, det er en sixpence. Hæ? Jeg trodde bare du hadde liksom litt rufsa hår. Nei, det er en sixpence her på det. Er det? Ja. Og så du fikk Lindeberg-brille, solbrille, ser jeg. Hengende rundt halsen. Nei, det er ikke det, det nå husker jeg ikke hva det heter, det er ikke fake. Det er det igjen Carrera, det er det de heter, det solbrillemerket. Åja, oh, Carrera, ja, det hadde jeg om, ja. Du ser jo en som ut som jobber i kommunen. Eller sivilpurk. Fy faen, det skulle skjedde i går. Bare før jeg går videre, det var jo regnet, så at jeg måtte ha taxi. Og så jeg bare så en bil. Jeg bare hoppet rett inn i bilen. Jeg bare, hei, kan dere kjøre meg dit? Og så bare ser de på meg, så hopper de flisje jævlig. Du vet, kan du ha suttet deg inne? Så sier jeg, nei, vi er en sivil politibil. Da trodde jeg de ljugde. Så de måtte liksom opp med skiltene. Og plutselig så ser jeg at hele sånne her, nei, det der nettbrettet som står i front er liksom sånn politiet. Nei, men tusen takk, det var ikke det at jeg hadde tenkt å ta pirattaxi. Det ble jeg ikke. Men, men du ser ut som en undercover purk med både mobiltelefon og vaktmester nøkkelknippe rundt halsen og solbriller og det hele tatt. Så du skulle nesten ha det i veske eller ryggsak. Men jeg synes ikke det er galt. Tegnekast. Ja, sterk firer. Takk! Mm. Den er litt fin, den genseren. Ja. Jeg tror jeg har den enda. Tror du? Jeg tror det. Hvis jeg skal kanskje ta den på meg en gang. Ja? Ja. Ja, den, for den er veldig klassisk og pen ribbestrikka. Mm. Da går vi videre til neste bilde. Her er det jo dukker opp en dog lover. En som har vært mye i doggy. Nei, det her er jo deg. Det er meg, ja. Nei, altså jeg må zoome inn. Du har jo en leopardskjerf rundt halsen, er det det? Ja, nå er fargen litt dårlig her da. Ja, det er det. Og så har du stjert den militærbuksa til de guttene som du svømte over på den holmen. Det er ikke militærbuksa, fordi jeg sier at fargen er dårlig. Ja. Jeg vet ikke hva produsenten har gjort. Det er cargo, for det er sånn lomme på siden. Det er cargo, men den er fullstendig grønn. Ok. Og så har du jo alt rødt du ser på det bildet, det finnes ikke. Ok. Men, og så har du noe som, jeg tror det er to ulvepelser rundt beina der, eller hva det er for noe? Ja, det er jo ulvepels som er type sånn leggings, ja. Leggings, ja. Og så har du en militærjakke på det. Ja. Og så har du en sånn, det heter en cardigans. Mhm. Og så har du rød lue. Det ser egentlig ut som du skal på fjelltur, bortsett fra at du tok på deg de denne ulvene rundt beina. Så det er jo egentlig sånn klassisk vanlig antrekk, terningkast 2. Det er ikke sånn du styler deg opp. Dette er du hjemme og har lus kontroll. Du har bare kastet på deg nå. Mener du at dette antrekket er planlagt? Nei, men det er jo, altså, nei, men jeg pynter meg jo ikke hjemme. Her har, det er ikke sånn at jeg bare har tatt det og det og det og det. Altså, hadde du sett det i de fargene som er, så ser du at det er en brun cardigan, det er brune leggingser, det er grønn jakke, det er grønn bukse, og det er liksom samme ting i lua som i sjaffe, og alt er liksom i samme tona. Og de matcher de to hundene som jeg bærer. Du matcher hundene på bildet også med antrekket? Ja. Det er gjennomført stil, altså. Mm. Men jeg kan jo ikke ta tilbake terningkast 2 som jeg kastet. Jeg prøver å snakke opp terningkassen, du. Nei, det er bare for å snakke om hvor dårlig sånn, innsyn du har. Ja. Vi har jo en
spalte, eller spalte og spalte, men vi har jo kommentarer fra internett der folk kommenterer. Og jeg har fått noen kommentarer fra når vi var i Bodø, og på Snap-serien så ser folk at jeg er ganske misfornøyd med senga. Mm. Som vi har pratet om før, jeg liker ikke noen to enkeltsenger slått sammen, så du får din sprekka. Og da har jo jeg skrevet her, og Lise, hun har skrevet, ha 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 ha, Fritz er løsningsorientert. For det var jo sånn at du var inne på ett rom og hentet en stor overmadrass, og så bytta du ut de to sånn enkelt små overmadrassene jeg hadde inn på det, og så bare rokket du om sånn at til slutt så hadde jeg en seng som var brukbar og liggende i. Da skriver han Roy Rockeren, Fritz, her er du en utrolig god venn. Og det er jo fint, for altså, jeg klarer ikke å sove godt når det er en sprekk som du ramler ned i hele tiden. Ja, du gjør ikke det? Nei, og så er jeg litt sånn trauma, for jeg hadde en venninne som lå 2 dager. I sprekken? Ja, i en sånn seng. Og er ganske voksen og litt overvektig. Og så var vi i syden. Heldigvis så var det det at hun drakk vann fra en sånn svær, du vet, sånn 3-liters flaske eller et eller annet. Ja. Og så hun skulle bøye seg over. Og så bare for i det lakene, og sengen for fra hverandre. Så hun bare duff nedi der. Mellom sengen? Ja, jeg tror det var kanskje 2 døgn at det var, begynte å lete etter henne, tror jeg. Så jeg tror det var 2 døgn. Og det fant hun, altså, nedi der. Og heldigvis hadde hun den vannflasken med. Hvis ikke, har jo vært død. Hva er det du sporer av her? Altså, venninna di har ramlet mellom i splitt i senga. Ja, og så ble hun liggende der i 2 dager før du fant henne. Nei, altså, jeg var, ja, men vi var jo på en sånn svær tur med mange, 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 mange hundre. Ja, ok. Ja, og hun hadde en del problemer med fotene og litt sånn. Så, det, så folk trodde jo at hun bare var på rommet og slapp av. Oh, ja. For vi hadde ikke en avtale de dagene. Og så bare, shit, hvor hun er hun? Og så bare, til slutt så bare går man inn, og hun kom seg ikke opp. Ok. Nei, så og da er det jo en som skriver her, skal være litt diva, skriver hun ADHD Queen 79, smiler, smiler, fjes. Og det tenker jeg, det skal man være. Ja, så bra. Skal jeg finne en fremmen til deg? Mhm. Skal jeg si, hva faen for en motbydelig person Erne Elias har vært? Hva det er? Enda er, og dessverre vil være, fullstendig høy på seg selv og egen person. En som skriver. Hva heter den personen? Han heter Abraham. Abraham Lincoln. Hvordan var den sangen? Abraham. Abraham. Hvordan var den Abraham-sangen? Han 4 sønner. Abraham har 4 sønner. men kan du tenke når folk skriver sånn om deg da? Nei, jeg tenker at det er veldig trist og synd på han. Han er så sjalu på meg. Ja, ja. Det er jo det. Mm. Han er jo en person som kanskje aldri nådde dit han ville i livet, og aldri kommer til å nå dit han ville i livet. Og han burde bare slutte å prøve å være der han er. For lengre ned kommer han ikke, og lengre opp blir han i hvert fall ikke å komme seg. Abraham, dupp, Abraham. Det kan hende at han ikke skjønner hvordan sosiale medier funker, sånn som jeg gjorde i 2009. Han trodde kanskje aldri at jeg burde se den. Men tar jeg det til meg? Nei. Kan det hende at han om 15 år sender meg unnskyldning ja, det kan godt hende. Gjennom en podcast. Ja, mm. Akkurat som du gjorde. Ja, kan hende. Jeg dør av dere to. Må være hysterisk rått å være med dere på fest. Det er en som jeg har lyst til å være på party med oss, og tror jeg synes vi er kjempegøy. Jeg vet ikke om det er så jævlig gøy å fest med oss. Nei! Altså, vi er jo kjempekjedelige på fest. Jeg vet ikke du, for vi er jo ikke i lag. Nei, vi er som regel ikke det. Nei. Altså, i går var jeg på fest like lenge. Mm. Det bruker jeg. Jeg bruker å gå og legge meg mye tidligere. Det vet jeg ikke om du gjør. Det tviler jeg vel egentlig på. Men du bruker hvertfall ikke veldig mange. Nei. Nei, det vi ender opp med og at vi er splittes. Men det... Men jeg aldri... Så, men sant, jeg er jo ingen person som er på fest med én person. Nei, jeg vet ikke, men jeg finner det... du deg en gjeng? Eller, sånn som i går, hvem du var, hvordan havner du med dem? Og... Nei, det var jo bare tilfeldig. Altså, ja. Det er bare tilfeldig folk man møter og prater. Men jeg tror også det handler litt om at når du er på fest, det er så mange som skal prate og rive. Altså, det er så mange som skal ha tak i deg. Ja. Så du blir liksom dratt til forskjellige plasser og røsket med. Mm-hmm. Så det tror jeg er kanskje en av grunnene.
Ja, ja, det, det er det jo, absolutt. Og så er det også det at du skal ut og røyke hele tiden. Det orker ikke. Ja, nu er, altså, det må jeg jo faktisk si at etter jeg begynte å snakke i høsten om at jeg skulle slutte å røyke, så har det skjedd noe mentalt. Jeg skal ikke si at jeg sluttet å røyke, for det har jeg ikke. Men sånn som i dag, jeg har ikke røykt. Hæ? Ja. I går så var vel min første røyk altså langt, langt ut på ettermiddagen. Kanskje når jeg er på vei bort til showet. Ja. Du mener at du har blitt sunnere og friskere? Nei, jeg bare sier at jeg har gått etter røyker kanskje noen dager så røyker jeg ikke, noen dager røyker jeg 2-3 røyker, noen ganger så røyker altså jeg røyker så sykt mye mindre. Så i går så røykte jeg veldig, veldig, veldig litt. Jeg røykte kanskje 4 røyker hele dagen. Mm. For det er sånn, tar 2 trekk og så bare... Ja. Ja. Nei, du røyker veldig mye når vi har show. Men da er det jo sånn at man er bak og står i døra, og så tar du 2-3 trekk og så bare kaster du, ikke sant? Fordi du har ikke tid til å røyke en røyk, liksom. Nei. Men nei, det er helt utrolig hvor det der mentale funker når man tenker liksom at man skal slutte. Så det har på en måte bare skjedd sånn... Ja, ubevisst, men det å være på fest med oss er, nei, ja, det er mye av det du skal si. Det er veldig mange som drar meg hit, drar meg dit. I går så måtte jeg faktisk si på slutten, og angrer litt på at jeg sa det til altså, Veronica som jeg har vokst opp med. De begge døtrene var jo her i går og helt nydelig og fantastisk, og de fra Lofoten. Og ene møtte jo her på hotellet, og så andre var, møtte jeg på den festen, og da var det akkurat da hadde liksom 50 personer vært der, så hun ble selvfølgelig den og sa, vet du hva, nå må jeg ha litt fred. Så fikk ikke jo, okay. Bare, ja, jeg tenkte, skal du ta et bilde til mamma og gudmor? Jeg bare, herregud, unnskyld. Jeg blir så lei meg, ikke sant? Det er selvfølgelig dem som fortjener det minst. Altså det, og sånn er det min flaks. Men i går var det veldig gøy, men du havna jo med et bord, og der ble du settende. Mm. Var det ikke du dratt rundt? Nei, jeg er ikke så kjent som deg, vet du. Ja, men er det ingen som bare kommer og bare drar i deg, og vil ha deg dit og hit? Og... Ja, men jeg orker ikke å gå. Jeg sitter jo der. Det er jo en grunn for at jeg sitter her. Det er jo for at jeg har lyst til å sitte her. Ja. Nei, jeg... Ja. Sikkert derfor jeg blir så sliten også. Ja. For at jeg prater... Folk sliter deg ut. Ja. Ja. Dere er morsomme, men ser ikke helt galt av å skryte av at polakker er sterke. Eller at menn er det. Eller er jeg helt på bærtur? Jeg tror jeg refererte til en historie når du sa at polakka var så sterk. Ja, jeg skjønte ikke. Det var dem som har skrivet feil, eller du som leser feil? Hæ? Ja. Ja, men jeg sier jo det. Er det en skrivefeil, eller du som leser feil først? For nei, det var skrivingen var sånn, så jeg måtte se ekstra gjennom det, for jeg forstod det selv. Jeg prøver å si det sånn at jeg forstår det. For ok, det der er dere er morsomme, men ser ikke helt galt av å skryte av at polakker er sterke, eller at menn er det, eller er jeg helt på bærtur? Ja, du er på bærtur, for du klarer ikke å forklare hva du mener. Den som skrev det? Ja, ja. Ja, ja, ja. Den er på bærtur. Ja, det er på bærtur. For jeg skjønner ikke hva han snakker om, eller hun. Nei, jeg tror hun mener det at det er at du skryter av at polakker er så sterk, eller at menn er det. Ja, er det noe galt i det? Nei, det er det hun mener da. Ja, da skjønner jeg ikke poenget. Du mener at hun er på bærtur, som hun spør om. Nei, men jeg skjønner ikke. Si hun det er galt, eller si hun det er bra. Nei, altså, hun er jo enig med meg. Jeg bare klarte ikke å forstå det hun prøvde å formulere. Og hun stikta vel kanskje til den kommentaren jeg hadde i 2009. Ja, det var fra tidligere da, når du sa at du skulle leie 2 polakker for at du skulle flytte eller et eller annet. Ja, det var den kommentaren som var sånn hei, er det noen som kjenner noen polakker som er ledige eller noen sterke menn? Ja, det var noe sånt. Og da sa jo du, det kan du ikke skrive. 15 år siden så kunne jeg jo tydeligvis det. Ja. Du skrev mye for 15 år siden. Ja, ja. Men nå ser jeg jo ikke noe poeng. Nå ser jeg ikke faktisk noe feil i at jeg skrev det da. Nei. Eller om jeg hadde skrevet det nå. Nei. Det tror jeg hun mener. Kanskje hun mener det. At hun skjønner ikke hvorfor ikke jeg sier... Nei, hvorfor jeg sa at du ikke kan si det. Ja. Ja. Så føler du fortsatt at det er galt å skrive det?
Jeg tror nok hvis du hadde lagt ut den, den posten da på Facebook nå, så hadde du nok fått kritikk hvis du skrev det på den måten som du skrev det da. Ja. Fritz. Ja. Jeg utfordrer deg at du skriver på Facebook den kommentaren som jeg skrev. Hei, jeg skulle ha noe gjort hus der, jeg kjenner noen som kjenner noen polakker som kan hjelpes åt, eller er det noen sterske mannfolk som, som tilbyr seg å hjelpe meg? Nei, jeg skal ikke skrive det. Jo. Nei. Jo. Nei. Fordi hvorfor skal jeg, du kan jo skrive det du. Du kan jo reposte den, den som du. Jeg utfordrer deg. Nei, den utfordringen tar jeg ikke. Fordi? Fordi jeg gjør ikke det. Fordi? Fordi den fake shit er ja, men, det. Ja, men da slår jeg over. Da kan du reposte den du. Legg ut jo, den. Jo, men altså, jeg utfordrer deg. Du kan ikke kaste over bordet. Jeg tar ikke utfordringer. Og så kan jeg gi utfordringer. Da kan du innre deg mot en fucking fake shit. Ja, jeg er fucking fake shit. Ja, men du er jo det. Så blinker du til produsentene. Så bare, ja, ok, jeg er det. Jeg kan ta det at det er en fake shit. Det er en veldig, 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 veldig artig å få lov å erte litt. Jeg vet det, du liker jo det. Jeg liker det. Men jeg vil jo gjerne at du skal bli litt tøffere. For jeg er jo en firecracker. Jeg så på en sånn australsk program, og det var de som var litt sånn crazy og gal. Yeah. De kalles for firecracker. Ja, du, og du er en firecracker. Yeah. Det tror jeg ikke du behøver forklare til norske folk, det tror jeg alle vet. Ja, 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 men folk tror jo at du er litt sånn røffere og tøffere og litt sånn fearless. Altså det, det som jeg har sagt tidligere også, det er veldig mange som tror jeg er en action-heltfigur, og det er jeg ikke. Nei. Nei. Men folk tror at du er litt fearless, at det er ingenting du synes er skummelt. Ja, det er masse som jeg synes er skummelt. Ja, ja, det er jo det. Høydeskrekk, slanger, edderkopp. Ja. Og folk tror at jeg synes, at jeg synes jo alt er skummelt. Tror jo folk. Ja, ja. Jeg synes jo ingenting er skummelt. Nei. Omtrent. Ja, du er ganske tøff på mange ting, det er du. Og det er jo det, er jo det som er sånn motsetninger som er veldig, veldig gøy. Og det der med å drite seg ut. Jeg driter meg jo ut med en gang. Altså, jeg har ikke noen problem med det. Gå på en, hvis vi er noen plass, og så bare, å, den var fin. Lyst til å gi den, så gi den til meg, kan jeg få smak, eller et, ikke sant? Mm. Gå i barn, bare, får vi to shot on the house? Ja, du er veldig flink på å få ting. Det er det, jeg synes det er flaut, ja. Spør. Ja, og jeg tror ikke jeg har den flauheten som du har. Jeg har vel nå, men ikke den som du har. Nei, altså du, toppen på flauhet var jo det når du pranket meg, men når du stelte på den frisørsalongen med politiet, da hoppet jeg død. Og det var faktisk veldig mange av de politifolkene som ikke torte og ta det oppdraget. For de tenkte at du ble så forbannet. Og de var litt usikre på, og det her fortalte politiet selv, de var litt usikre på hvordan du ville reagere hvis, ja, når du fikk vite det var en prank, eller ja, et eller annet, og så bare tenkte, nei, fy faen, vet du, det tar jeg ikke sjansen på. Vi har ikke lov å liksom bruke makt mot noe, ikke sant, når det er tøll. Ja, ja. Tenk hvis jeg hadde klikket da, og så hadde de ikke klart å få kontroll på meg, så hadde pranken endt opp at de tar en strømpistol og skyter meg. Ja. Litt rust og skummer på bakken. Og det var fritt, det var bare en prank. Da hadde jeg blitt forbannet. Jeg tror jeg hadde levd meg. Da hadde jeg flitt meg. Jeg. Altså, da hadde jeg død. Ja. Men heldigvis så hadde jeg passet bestemoren hans, politibetjenten, på sykehjemmet. Ja. Oh, ja. Så han tok oppdraget. Vi, ja. Nei, han husker det at jeg hadde jobbet på sykehjemmet der bestemoren var. Men det tenker liksom den er sånn som folk tenker at du er, ikke sant? Og det er så morsomt at man får sånn stempel. Ja, jeg hadde jo aldri trodd at du var så sympatisk, og at du ordnet og styret, og at du... Det er jo mange som hadde blitt sur for at jeg vil ha den tiden før jeg skal på scenen alene, mm, og sminke meg og ordne meg. Ikke sant? Så du gjør jo, ikke sant, med lyd og lys og denne kostymen, og du styrer på, uten at du blir sur. Og det er ikke sånn at du slår det i meg. Jeg har gjort det og det og det og det og det. Og det er jo en ting som jeg bare har satt så stor pris på. Jeg tror da ville kanskje at du var så empatisk og sympatisk på sånne ting. Det var veldig nytt for meg. Det er sikkert for veldig mange andre som hører på. Det tror jeg også. At han er snill på båten. Runa. Så jeg er bare kjempeglad for alle som hører på. Vi finner ut nye sider av hverandre hver gang vi er sammen, Fritz. Absolutt. Og det gjør jo dere som hører på. Dere får jo et helt nytt bilde.
Dere skjønner jo at den som er psyko i hodet og dominerer psykisk og fysisk er en Alin Elias. Og den myke Barbie-dukka er jo egentlig en Fritz Aanes. Men nei, vi er i hvert fall superglade og takknemlige for at dere hører på. Er du ikke, Fritz? Du er stolt og glad og takknemlig for at vi har lyttere i det hele tatt. Og ja, vi setter utrolig pris på de som kommer på showene, de som lytter på podcasten, de som ser Snapshow, de som generelt følger oss. Ja, ja, ja. Vi er jo sykt heldige som har folk som følger oss. Og derfor fortsetter vi å reise på liveshow, og på homsenbomsen.no så kan dere se liveshow-planen vår der. Dere kan også kjøpe merch, altså kopper, kar, kle og det du vil ha. Fantastiske, kule ting. Du kan gå inn på Snap, følg oss på homsenbomsen, der vi er mandag, onsdag og fredag, nye show. Vi er på TikTok, følg oss gjerne på våre egne sosiale kanaler. Erlend Elias heter jeg der, og Fritz Aanes heter Bomsen.